Hei, velkommen til mitt drivhus og hage. I dag skal jeg herde plantene mine. Å herde planter, det betyr at plantene som vokser inne må være vant til lys, temperatur og vind. Jeg gjør dette i to faser. Først, alle vekstene som vokser inne i stua, tar jeg ut. Etterpå vekstene som ute i drivhuset og har lyst til å plante dem ut, så tar jeg ut fra drivhuset. Herding av planter er veldig viktig. For de plantene som vokser inni under veksthus, de har ikke den naturelle beskyttelse mot sol. Vanligvis plantene, når de er så små og de vokser ute, de lager sitt egen UV-beskyttelse mot sol. Og inni selvfølgelig, det er ikke vind, og plantene må være vant med vind også, i tillegg til temperatur. Temperaturen ute, det er veldig svingende. Det er jo kjøligere om natten, og det er varmere om dagen. Og plantene må være vant med den. Men det er en veldig enkelt prosess dette. Vanligvis det tar en uke. Bli med meg og se hvordan gjør jeg dette. Disse er tomatplantene som ligger nå i vindueskarmen. Det er lurt å flytte dem under veksthus før du begynner å herde dem. Det er jo litt enklere. Så tar jeg ut tomatplantene, og så velger jeg en plass i skyggen. Først jeg starter i skyggen. Så legger jeg plantene ute. Og så jeg har dem ute cirka en time. I dag det er første dag for herding, så jeg vil la dem disse plantene og være ute en time. I morgen jeg forlenger litt, så de kan være ute to timer. Tredje dag tre timer. Og etterpå, om en uke, jeg har ferdig herdet planter. Skal du begynne å herde plantene dine, bør du velge en dag når temperaturen er ganske fint, ikke når det er stormt eller regn. Så jeg tok ut disse plantene, det er Victoriana og Coleus og tomater. Tomater selvfølgelig, jeg skal plante dem i drivhuset. Ingen grunn å ta dem ut i drivhuset midt på dagen, for det er jo 30 grader i drivhuset. Så jeg pleier å herde dem slik at de står ute en uke. Og så her det er koleusen. Det er jo ganske fint i dag, og det skal bli fint hvis de står ute cirka en time. I siste dager, i dag 4, 5 og 6, jeg plasserer dem litt i sol også, slik at plantene blir vant med sol. Enten venter jeg til solen kommer på den siden av terrassen. Nå skal vi ta ut noen vekster fra drivhuset. Første vekstene som jeg vil plante ut i kjøkkenhagen, det blir kålvekster. Og her det er alle mine kålvekster, så jeg skal finne nå en plass i skyggen for dem. Det var vekstene som jeg tok ut fra drivhuset, slik at det blir vant med utetemperatur og vind. Så jeg håper at jeg kan plantere dem ut om en uke. Den andre type herding, jeg bare gir en liten tips til dere, som jeg kaller dem dette latmannsherding. Disse plantene, den som heter Matrem Tetra White, jeg tok dem ut i går og omplantet dem. Og så jeg lagt en fiberduk rundt slik at de får ikke så sterk sol rett etter omplanting. Og så jeg la dem den fiberduk og henge der cirka en uke, og så etterpå fjerne dem, og slik at de får masse sol inn i drivhuset. I drivhuset er det enda mer vanskelig å herde, fordi glasset det fungerer som en forstørrelseglass, så noen av vekstene kan bli rett og slett brent. Har du en drivhus som er med polykarbonat, du har ikke dette problemet. Og den andre alternativ også med
Jeg vet at herding det er jo en ganske lang prosess, og man må være obs på en uke for å få plantene ferdig herdet. Så jeg planter dem ut, plantene, og så dekker dem med fiberduk. Og jeg pleier å velge en dag når jeg planter ut vekstene når det er overskyet, slik at det ikke får med en gang den sterk sol. Det er min metode for å herde plantene. Masse lykke til dere med å herding av planter, og tusen takk at du så på denne videoen, og ses i neste video. Ha det bra!